Takk skal du ha, president. La meg også starte med å takke saksordfører og komité, og også utvalget for den rapporten vi har fått. Og takk for anledningen til å diskutere Norges deltakelse i Libya-operasjonen i 2011. Som jeg understreket i min redegjørelse den 8. januar, så er det å sende ut soldater i væpnet konflikt blant de mest alvorlige beslutningene en regjering kan ta. Jeg er derfor glad for at Libya-utvalget konkluderte med at regjeringens beslutningsprosess i 2011 oppfylte alle konstitusjonelle krav, og at de formelle prosedyrene for konsultasjon med Stortinget ble fulgt. Det er viktig at flertallet i utenriks- og forsvarskomiteen slutter seg til denne vurderingen og gir sin tilslutning til den etablerte arbeidsdelingen mellom Storting og regjering i spørsmål om deltakelse i internasjonale operasjoner. President, jeg er enig med komiteen i at det er viktig med en mer opplyst offentlig debatt om norsk utenriks- og sikkerhetspolitikk. Deltakelse i internasjonale operasjoner vekker engasjement, og det er viktig at begrunnelsen for at Norge deltar kommuniseres og diskuteres. Regjeringen legger derfor til rette for dette gjennom konsultasjoner i den utvidede utenriks- og forsvarskomiteen, gjennom redegjørelser for åpent storting og gjennom spørretimer og interpellasjoner. I tillegg bidrar vi i det offentlige ordskiftet med svar til mediene og deltakelse på ulike arenaer for debatt. Dette er helt sentrale sider ved vårt demokrati. President, som komiteen også fremhever, vil større åpenhet om viktige beslutninger knyttet til bruk av norsk militærmakt i utlandet øke tilliten i befolkningen til vårt politiske system. Det er et område regjeringen vil legge vekt på og følge opp på en god måte. Regjeringen vil være åpen om det meste, med unntak av det som utfordrer operasjonssikkerhet, sikkerheten til personellet og forholdet til våre allierte. Ordningen med lukka konsultasjoner og deling av gradert informasjon med Stortinget fungerer derfor godt. Norske kvinner og menn som er på oppdrag for Norge skal ikke være i tvil om at beslutningen om norsk deltakelse i internasjonale operasjoner er tatt på solid grunnlag, har bred politisk støtte og at operasjonssikkerheten ivaretas. Vi har derfor et felles ansvar for at debatten foregår i skikkelige former. President, jeg er enig med komiteen i at norsk deltakelse i operasjoner med et visst omfang og varighet blir evaluert og gjennomgått når engasjementet er avsluttet. Det betyr ikke at enhver norsk deltakelse i internasjonale operasjoner skal underkastes et stivbeint og ressurskrevende evalueringssystem. Noe slik ville være uttrykk for manglende tillit til vår egen konstitusjonelle praksis og kvaliteten på konsultasjonene mellom Storting og regjeringen i denne type saker. Derfor ser jeg det som positivt at komiteens medlemmer fra Arbeiderpartiet og Senterpartiet gir uttrykk for at det i utgangspunktet ikke er nødvendig å etablere et rigid system for denne typen evalueringer. Norges innsats i kampen mot ISIL er av en slik karakter at det bør gjøres til gjenstand for evaluering, president. Samtidig så må vi være klare over at dette er nå en pågående operasjon. Det tilsier at det er for tidlig å starte evaluering nå. Det bør gå noe tid før evalueringen gjennomføres, slik at man kan inkludere informasjon fra Forsvarets sine erfaringslæringsprosesser i prosessen. President, Libya-utvalget har gjort en grundig gjennomgang av det som skjedde i 2011. Enkelte representanter mener likevel at det er behov for ytterligere undersøkelse av norske bombemål og sikring av udetonert ammunisjon. Dette har allerede vært gjenstand for undersøkelser i Forsvaret, som en del av FN-kommisjonens gjennomgang i 2012 og NATOs egne evalueringer. Ingen av målene som var gjenstand for internasjonale undersøkelser på grunn av mistanker om sivile følgeskader ble angrepet av norske fly. Det er ikke holdepunkter for å hevde at norske fly skal ha forårsaket utilsiktet sivile dødsfall. Det er svært lite sannsynlig at Norge er ansvarlig for følgeskader av våpen som ikke har truffet eller har detonert. Alle de 588 bombene som Norge stod ansvarlig for i Libya i 2011 er gjort rede for. La det ikke være noe tvil om det, president. Takk. Det åpnes opp for replikkordskifte. Første replikant er Anniken Huitfeldt. Huitfeldt. President, jeg har et spørsmål knyttet til de soldatene som deltar på Norge på ulike internasjonale oppdrag. De som er i Afghanistan, og de som deltar i kampen mot ISIL i Irak, og de som deltar i Mali. Det er jo viktig at vi har en åpen debatt i Stortinget, men samtidig så er det viktig at de som reiser ut har beslutningstagerne bak seg. Og hvis vi går tilbake til det som var situasjonen som har vært oppe her med diskusjonen slik den foregår i Danmark, hvor vedtak om å sende soldater
i krigen i Irak, en krig som jeg var imot norsk deltakelse som Norge ikke deltar i, så det ble den fattet med et knapt flertall i det danske folketinget. Hva mener forsvarsministeren om den type beslutninger dersom deltakelse i en krig blir fattet med en stemmes overvekt? Statsråd Bakke Jensen. Ja, president, jeg mener det, for det første så er det et helt sentralt spørsmål når vi diskuterer denne typen saker. For andre så har jeg noen retninger det må være. For det første så må det være et enstemmig politisk vedtak som en regjering kan gjøre når man skal sende folk ut. For det andre så er det viktig at man også i den offentlige debatten holder på begrunnelsen for å gjøre noe så alvorlig som å sende norske mannskaper ut, væpnet mannskaper ut. Den begrunnelsen vi har når vi sender dem ut, skal vi også holde på. Den begrunnelsen skal ikke vi politisk endre på underveis, sånn at man utgangspunktet reiser ut, og så står man i en annen historie etterpå. Derfor mener jeg at ansvardelingen vi har mellom Storting og regjering nå er riktig og kjempeviktig. Det er tydelig hvem som fatter det vedtaket, det er tydelig hvem som har ansvaret når man er ute, og det er tydelig ettertid hvem som hadde det ansvaret. Derfor mener jeg at den løsningen vi har i Norge er veldig god, og så skal vi diskutere åpenhetsdelen rundt det, diskutere den offentlige debatten. Men å ivareta ansvar hos de politikerne som har det, det er riktig og viktig. Huitfeldt. President, Arbeiderpartiet er enig i ansvarsforholdene mellom regjeringen og Stortinget i den type saker. Men spørsmålet er egentlig mer bredt. Altså, det vil jo være en fordel når vi sender norske soldater ut i ulike operasjoner at det er et bredere flertall enn de som utgjør regjeringspartiene i disse sakene. Det er ikke, etter min mening, en fordel slik de har i andre land, hvor kanskje regjeringspartiene er for, men en stort minoritet i parlamentet er mot å sende disse soldatene ut til en tilsvarende operasjon. Jeg tror det blir vanskeligere for norske soldater å delta i en slik sammenheng, og vil argumentere veldig sterkt for, selv om jeg vil beholde ansvarsforholdet mellom regjering og storting, så må det være bred støtte til å sende norske soldater ut. Statsråd Bakke Jensen. Ja, president, der er jeg helt enig, og bred støtte i parlamentet for registrerer jo også at vi har hatt på alle situasjoner vi kan lete tilbake. Det er en god tradisjon at man sørger for å få det godt politisk forankret i Stortinget. Samtidig så lever vi jo i et demokrati, og rent i den politiske debatten skal det jo være lov å være uenig i den. Men derfor mener jeg at ansvarsfordelingen er riktig, sånn som vi har den i dag. Og derfor mener jeg også at det påligger regjering å sørge for god forankring i Stortinget. Men for å beholde debatten, den gode offentlige debatten, så må vi også være nøye på ansvarsfordelingen på det. Neste replikant er Liv Signe Navarsete. Deretter Audun Lysbakken. Navarsete. Takk, president. Det har vært hevdet at koordineringen av den internasjonale, eller at den internasjonale koordineringen var for dårlig under Libya-aksjonen, altså i forhold til ledingsaspektet. Norge var jo en betydelig bidragsyter militært i Libya-operasjonen, men hadde ikke en plass rundt bordet i toppen av kommandostrukturen. Mener forsvarsministeren at Norge burde hatt det, og hva vil han gjøre for å sikre at Norge i eventuelle framtidige operasjoner er sikret en slik plass, hvis han skal gå inn med så tunge militære bidrag som Norge gjorde i denne operasjonen? Statsråd Bakke Jensen. Ja, president, det er mange læringsfaktorer etter de forskjellige operasjonene. Vi var jo invitert i en nordisk krets til å sitte ved den kommandodelen. Og så registrerer jeg at utvalget stiller seg litt kritisk til den organiseringen. Det vil alltid være viktig at vi setter så tett på som mulig. Samtidig så er det sånn at ordningen med red card holder, muligheten Norge har for å si nei til på egne vurderinger til å delta helt ned til hver enkelt flygning, det er et godt verktøy i så henseende. Og utvalget er jo ikke kritisk til måten vi har utført de operasjonene der nede. Tvert imot så sier man at vi har ivaretatt alle forpliktelsene, og vi har hatt full styring på den delen. Og så kan vi sikkert gå inn og kikke på hvordan de forskjellige operasjonene organiseres. Men altså, den praksisen vi utførte der nede viser at vi hadde kontroll, men organiseringen i den nordiske kretsen har vært kritisert. Navarsete?
Jeg takker for svaret, president. Og red card holder er jo også et tema som er diskutert. Og den rollen som vedkommende har. Norge hadde vel en person som til hver tid skulle ha det, men det er jo forholdsvis spinkelt. Og det har vært kritisert fra ulikt hold at vi hadde ganske tunge militære kapasiteter inne på fly og på den siden, men den som satt og hadde styringen av disse, der var det tynt, og der satt enkeltpersoner med et særdeles tungt ansvar. Mener forsvarsministeren at det er tilstrekkelig å ha så tynn bemanning på en så viktig post som det var i dette tilfellet her? Eller er det også et læringspunkt som en bør ta med seg til senere? Statsråd Bakke-Jensen. Ja, altså, president, Forsvaret gjør evaluering av alle operasjoner de er med på. Red card-ordningen er en god ordning. Det er selvfølgelig et stort ansvar. Det betinger at vi har de dyktigste til å utøve den. Og jeg registrerer at vi ikke har fått kritikk i forhold til utøvelsen. Det var dyktige folk der. Så blir det en diskusjon for forsvarssjefen om han mener han har bemannet det tungt nok. Men det er altså en viktig funksjon, det at vi kan sitte så nært på operasjonene og samtidig si ja eller nei til det vi skal delta i, vurdert opp mot de forskjellige forpliktelsene vi har, folkerettslig, humanitært, eller med i forhold til de reglene for det operasjonelle som vi har lagt for den operasjonen. Neste replikant er Audun Lysbakken, deretter Bjørnar Moxnes. Lysbakken. President, la merke til at forsvarsministeren gikk rett i strupen på SV sine forslag om mer offentlighet rundt norske bombemål. Og da vil jeg understreke at dette handler ikke om å trekke i tvil utvalget sine konklusjoner når det gjelder at Norge har overholdt sine humanitærrettslige forpliktelser. Vi er glad for de konklusjonene, men utvalget har selv i høringene understreket at det selvfølgelig fortsatt er mye usikkerhet og ting vi ikke vet knyttet til hva som skjedde på bakken i Libya i 2011. Og denne debatten er tjent med stor grad av åpenhet. Derfor er vårt enkle spørsmål hvorfor ikke Norge kan se seg tjent med den samme grad av åpenhet og offentlighet rundt dette som det Danmark har gjort, hverken mer eller mindre. Og det spørsmålet vil jeg da gjenta til forsvarsministeren. Hvorfor kan ikke Norge ha den samme praksis for åpenhet som det danskene har hatt? Statsråd Bakke-Jensen. Ja, president. For det første så mener jeg at det bør ikke oppleves som at vi gikk rett i strupen på SV. Nei, det jeg sier i innlegget mitt, det er at vi har i henhold til de reglene og de prosedyrene vi mener er gode, gjort de her vurderingene. Vi har ettergått den operasjonen, vi har ettergått de aktivitetene, de bombingene som har vært. Vi har gjort det selv, vi har gjort det i samarbeid med FN. Vi mener at det her arbeidet er utfyllende utført. Jeg mener også at utvalget dekker det her i et kapittel grundig i rapporten sin, sånn at vi mener at vi vet det vi trenger å vite i forhold til den operasjonen. Så er det sånn at man alltid kan stille seg tvilende til metode. President. Men vi mener at den metodikken som har vært brukt er god, og vi mener at det jobben utvalget har gjort i rapporten sin er dekkende for akkurat den problemstillingen. Det er det som ligger i det jeg sier i innlegget mitt i dag. Lysbakken. President, jeg vil jo mene at også når en vet det man trenger å vite, og kanskje særlig da, så bør en se seg tjent med stor grad av åpenhet. Men la meg gå videre, fordi forsvarsministeren skrøt av innstillingen sin ivaretagelse av den etablerte arbeidsdelingen mellom regjering og storting på dette området. Som forsvarsministeren vet, så mener SV at denne typen beslutninger bør forankres i Stortinget på en annen måte, gjennom åpen behandling og gjennom votering. Det er vi uenige om. Men i forsvaret for den etablerte arbeidsdelingen så høres det ofte ut som om alternativene vil være fullstendig uforsvarlige. Og da vil jeg vise til Danmark igjen,
Når Danmark gikk inn i Libya-krigen, så skjedde det at, altså etter debatt og vedtak i Folketinget, i tråd med det som er den danske grunnloven og dansk tradisjon for dette. Mener forsvarsministeren at Danmark gjennom dette har en form for demokratisk problem, eller mindre effektivitet, eller mindre troverdighet knyttet til den type beslutninger? Ja, president, nå ble det mange ting. Først så må jeg si at det at vi mener at det som har vært den kontrollen som har vært i forhold til det med bomben, den metodikken er god, og at sånn som utvalget har dekket opp er bra, det er ikke det samme som mindre åpenhet. Det er faktisk sånn at vi mener det arbeidet har vært godt. Så kan man ikke kontre uenighet alltid med mindre åpenhet. Så til spørsmålet om grunnloven og fordelingen. Det er et spørsmål for Stortinget. Det er jeg helt enig med SV i. Samtidig så har jeg min mening om det, og min mening i forhold til den saken, det er at av hensyn til mannskapene, så er det viktig at det skal være tydelig hvem som har tatt den politiske avgjørelsen, hvem som sitter med det politiske ansvaret for det vedtaket som er gjort. Og jeg mener det er problematisk hvis det skal kunne dras ut, bli bredere, og hvis de i tillegg skal følge en politisk debatt, der man gjerne ser at begrunnelsen og historien bak endrer seg. Vi er jo tydelige nå, og likevel så står vi står i dag, president, i en debatt der vi diskuterer hva som utgangspunktet var i 2011, da Lysbakkens parti selv satt i regjering og tok en avgjørelse. Nei, jeg mener det er viktig at vi er stram her. Neste replikant og siste i denne replikkovekslingen er Bjørnar Moxnes. Moxnes. Ja, president. Det er jo sånn at 2,5 promille av NATOs bombeangrep har blitt undersøkt av FN. Så det er jo underlig å kunne fastslå at man har undersøkt om de norske bombene har drept sivile, når det er faktum. Man fant for øvrig i disse undersøkelsene at mange sivile ble drept i disse NATO-angrepene, som altså ikke så på norske bombeangrep. Det jeg lurer på, det er jo det faktum at NATO-land lovte at Libya-krigen kun handlet om å beskytte sivile, og ikke om regimeskifte, når altså realiteten er at NATO bomba for regimeskifte, og fikk det skifte som man naturligvis da ønsket seg. Mener statsråden at Norge bør stole på NATOs forsikringer neste gang de vil ha Norge med i krig, og lover at en intervensjon kun handler om sivile, og ikke om regimeskifte, som de sa når det gjaldt Libya? Statsråd Bakke-Jensen. President, her fikk vi fremført et salig sammensatt argument for oss å prøve å rive ned internasjonale institusjoner. Jo, altså FN har altså gjort sine undersøkelser, forsvaret har deltatt på dem. Utvalget har sett igjen av det som er gjort, konkluderer med at den norske aktiviteten har vært innenfor de lovene og reglene vi har satt. Så må man gjerne være uenig både med FN og de tingene. Så er det sånn, ja, når det er til spørsmålet om NATO hadde planer om regimeskifte. Nei, altså det baserte seg altså på en FN-resolusjon. Og så kan man selvfølgelig diskutere, visste vi nok før avgjørelsen ble tatt? Var det det som ble resultatet i ettertid? Det er også et spørsmål der man kan svare med at ja, det kan være konsekvensene av en FN-ledet verdensorden. Men av og til så er det sånn at internasjonalt samarbeid må til for å få gjort ting. Så hvis man er imot en institusjon som FN, så kan man selvfølgelig stille spørsmål til det. Denne gangen mener jeg det i salen i dag er redegjort veldig godt for de vurderingene man gjorde, og de kunnskapene som lå på bordet da man tok en avgjørelse.